Her er da den hvite gjeteren som vi har kjøpt. Hvit gjeter. Hvit. Det er ikke mye hvitt med den her, nei. Hvem har stjert hunden vår og byttet han ut med en grå ulv? Er det her møkk, eller? Jeg har sett noe så møkk godt her. Lebo, hva har du gjort av fargen din? Sett noe sånn. Det er beksvart. Lebo, jeg tror du må vaskes. Det verste er at han legger seg, og når han står på morgenen, så er han helt hvit igjen. Snakker om vidunder, altså. Ja, du får ligge oppe i sofaen bare for at du ligger på et pledd her. Ja, som kan vaskes. Kose deg. Det er en lang og strevsom dag i møkkakjelleren, tror jeg. Ja. Hvordan ser det ut til andre, da? Ser du sånn ut, eller? Ser du jo sånn ut? Nei, det er bare mye hundmat på gulvet. Du ser ikke sånn ut, merkelig. Nei, det må være noen ting med den her, tror jeg. Den her ulven der som har lurer seg inn i stua deres. Sånn, Levo? Levo? Han lurer ikke navnet sitt, eller jeg visste det var noen annen hund. Kan vi rydde opp litt? Det var veldig rotet. Ja. Så var du da. Fin gutt, ja. Det er mange dager siden du var nyballet. 5 dager siden. Ja. Prøv igjen. Oi.